Wow, det er meg, og jeg er tilbake med en ny video, Smilies Gaming. I dag, så det første jeg må si er beklager for at det ikke har kommet video på, jeg tror det er 6 dager nå. Det er helt sykt, jeg vet det. Men jeg må bare beklage veldig meget. Det neste jeg skal si er at dette skal bli den sykeste videoen dere har sett i hele deres liv. Så dere bør følge med. Yeah! Nå begynner vi å bli hype her. Hører jeg noe hype? Jeg hører ingen hype. Yeah, kortene bare flyr på meg. Eller de flyr egentlig over meg. Ok, jeg vet ikke hva jeg driver med disse her, men jeg har mange tøffe forskjellige. Hva ser hun? Det lyser. Det lyser. Åh, den er tøff. Det detter kjøttbein på hodet mitt. Hvorfor ser hun? Er de der oppe liksom? Nå kommer de ned. Yeah! Ok. Nå er det action. Nå er det slutt på tullet. Ok, hvorfor ble det hvitt? Ja. Nå begynner. Dala. Ting. Here comes the money. Oh shit, nå kommer jeg til å få dritt mye å rydde opp. Den følelsen når du er så rik at du kaster penger og du må få rydde de etterpå. I can feel it. Ok. Ok, videre. Ok, hva skal vi gjøre videre? Skal vi ta en liten sånn? Og jeg skal si deg en hemmelighet. Jeg må love å ikke si det til noen, men jeg, Smilies Gaming, er med i Illuminati. Se her. Se på dette tegnet. Ser dere hva det er? Det er Illuminati. Vet dere hva det betyr? Jeg kan se dere overalt. Dere kan aldri skjule dere for meg. Jeg er en av rådsmedlemmene, utsenderen til Norge for Illuminati. Jeg skal sjekke etter verdige medlemmer til Illuminati. Jeg kan ikke si noe mer. Men hvis dere vil vite mer, gå inn på Illuminatis hjemmeside. Jeg kan ikke si den heller, men dere finner han sikkert. Da går vi videre. Jeg føler dere alltid liker så godt at jeg svarer på spørsmål. Så da skal vi svare på noen spørsmål. Første spørsmål. Det kommer fra Tobias Amdal. Rate deg selv fra 1 til 10. Ok, det er litt dårlig lys her. Ja. Jeg skal rate meg selv fra 1 til 10. Da må det bli en sterk 20-er. Eller 20. Eller 100. Gi meg en sterk 100. Skriv 100 i kommentarfeltet. 100 poeng til Smiley. For han har råsjekk. Neste spørsmål. Hvem kommer det fra? Nå skal vi bare finne et. Ok, det kommer fra Ariel Svenstad. Og hun lurer på. Hva er din favorittchips? Jeg har just spist den opp. Pringles! Ok. Neste spørsmål. Hvem er forbildet ditt? Det er et av de letteste spørsmålene jeg har fått, og det er fra Isak Terkelsen. Det er jo selvfølgelig meg selv. Åh, jeg er så selv i går. Åh, jeg vet det.
Men sånn er livet. Du må være litt selv for å være digger. Badum! Ok, neste. Hvor fort går elsykkelen din? Ja, for de som ikke vet det, så har jeg elsykkel. Og den... Jeg kan ikke akkurat si han går veldig fort, men han går i alle fall. Jeg har fått han opp i 40 i nervobakke. Til vanlig på sletta så går han vel rundt 30, tenker jeg. Ok, neste spørsmål. Om du bare kunne spille ett spill for resten av livet, hvilket spill? Den ble tricky. Hvilket spill? Det er så mange gøye. Da kan vi jo ikke regne ut vel noe sånn. Et eneste spill. Aldri FIFA. Kanskje Minecraft. Det er så mange spill. Jeg tror... Nesten det må være Minecraft. For der er det så mye forskjellig man kan gjøre. Inni selve spillet. Så hvis jeg skulle spilt ett spill for resten av livet, så hadde det vært Minecraft. Neste spørsmål. Ok, dette kommer til å bli en dødelig lang Q&A, og det håper jeg dere elsker. For jeg elsker å svare på deres spørsmål. Her kommer det to spørsmål. Hvem mistet du jomfrudommen til? Og hvem er den peneste dama du vet om? Det er sånne spørsmål som er veldig private. Så det kan jeg dessverre ikke svare på. Men jeg kan si at de henger sammen. Neida, neida. Don't judge. Det var alle spørsmålene! Ok, jeg vet ikke hvorfor jeg rister på hånda. Ok. Ok. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg vet ikke. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg skal si til dere at dere er awesome som følger meg, ser mine videoer. Love you. I love you. Det er bare en ting som gjenstår å si. Nei, jeg må ta ett spørsmål til. Ett spørsmål. Det må være lov. Det må da... Du kan ta med deg tre ting på en øy. Og det gjelder ikke båt og sånn. Hva hadde du tatt med? Jeg hadde tatt med en dame, slik at jeg ikke hadde blitt utdødd. Og jeg kunne kose meg litt. Og så hadde jeg tatt med... Jeg hadde tatt med en... Nei, hva skal du ha tatt med? Jeg kunne... En sag i alle fall. Og kjøpt... Nei, jeg kan ikke gjøre det. For alle spillting, de har jo så dødelig liten ladeholdbarhet. Hvis jeg må være der på den øde øya bare... Resten av livet. Ok. Jeg hadde tatt med... Det siste... Sag, for det at da kunne bygge et hus. Verdens største metallbare. For det at da kunne jeg prøve å smelte den eller noe sånt, og så kunne jeg laget spill og masse sånt der inne på øya. Yeah! Smiley loves gaming! Gaming is life! Gaming is everything. Så dame, sag og metall, det er det jeg hadde tatt med meg på øya. Men da er videoen snart 10 minutter, så da venter vi til han blir 10 minutter med at jeg gjør sånn her. Håper dere liker å se på det. Det var vondt i armen. Hvor lenge tar et halvt minutt? Endelig. Tusen takk for at dere så på. Alle sammen, smiley ut.